Kjør midt i. Ja, kjør bare midt i. Kjør midt i allting. Midt i allting. Du kjør høyere. Men... Her er midt i. Jeg håper noe. Kevin. Jeg vet ikke. Vet du ikke hva midt i er? Nei. Nei, det er merke det. Det slutter alltid. Jo, men man kjører høyere. Er du dum i huvudet, eller? Ja, lite. Rå på, inn i...